Vi er på halvstadion på Sotra på kampen mellom Sund og Vallestrand-Jelvik i den 7. serierunden i 4. divisjon avdeling 2. Sund ligger nederst på tabellen med bare 1 poeng, og Vallestrand-Jelvik ligger midt på tabellen med 7 poeng. Vallestrand-Jelvik mangler 5 spillere fra de som startet forrige kamp. Kalle Fisker, kapteinen vår, er ute med skade. Og så de to midtstopperne fra Loddefjord-kampen, Torgeir Ruud og Gaute Hauge, er vekke. Gaute Hauge har meldt overgang til moderklubben Voss igjen. Her ser vi dagens lag. Debutant Henrik Nygård i mål. Spiller sin første kamp for A-laget. Så har vi Rørstad, Solberg, Kalle Kleiv og Bognøy i forsvar. Sivertsen, Bryn, Reigstad og Hopsdal. På midten også er det Oppheim og Garden på topp. Her er kampen i gang. Og det blir spennende å se om Vallestrand-Jelvik kan få til spillet sitt. Ja, høg ball inn og like utenfor. Men det ser ut til at vi har noen under kontroll der. Ja, det er Magnus Reigstad som hadde lang ball fram. Og Magnus Garden tar den. Og så er Hofdal igjennom. Stig Hofdal er alene med keeper og banker ballen i nettet. Og det står 1-0 til Vallestrand-Jelvik etter 11 minutter. En fin scoring, og vi er i gang. Ser du her, legger fint ned der Magnus Gardenballen og til Stig Hopsdal. Og han dunker ballen inn i vinkelen. Var veldig åpent der i forsvaret til Sund. Bognøy kaster. Oppheim. Ja, fin ball fram, og der blir det vel straffe. Spark! Dommeren har dømt straffe. Var ikke særlig interessert i å gå etter ball der, Sund forsvarer. Ser det her, han gjør alt han kan for å skubbe vekk Magnus Garden. Og det er straffe til Vallestrand-Jelvik. Så spørs det hvem som skal ta det da, når Øyvind Thomassen ikke er her. Stig Hopsdal. Skal det bli litt andre scoring da? Og så redder keeper! Så redder keeper! Stig Hopsdal sitt straffespark. Det så jo ganske hardt ut, men forholdsvis midt på mål. Og keeper står, og da tar han den ballen. Kommer corneren her. Og så er det Tom Sivertsen som hender like utenfor. Ja, der er Kristoffer Bognøy litt på etterskudd, og vi har en mulighet for oss. Og Sigve Rørstad. Å, det er en kjempemulighet for hjemmelaget. Ballen smeller i tverrligga. Vi ser det her. Legger inn foran mål. Sigve Rørstad beiner ballen unna, men det kom en Sundspiller der og dunker ballen i tverrligga. Heldigvis for oss så går ikke den inn. Og det står fortsatt 1-0. Og vi har spilt i 21 minutter. Langt ut fra Henrik Nygaard. Hopsdal. Sivertsen finner Magnus Oppheim. Magnus Oppheim skyter! Ballen går i mål! Magnus Oppheim skårer mål igjen. Glimrende scoring av Oppheim. Og det står 2-0 til Vallestrand-Jelvik. Og det er jo fullt fortjent, selv om Sund kunne ha utlignet nettopp. Så går altså Vallestrand-Jelvik opp til 2-0 og er veldig effektive her nå. Ja, så har vi spilt i 20 minutter, og Vallestrand gikk opp til 2-0. Kommer frisparket frem nå. Han tar Stig Hopsdal seg av. Og så er det Tom Sivertsen.
Stig Hopstad igjen. Stig Hopstad går igjennom selv og gir 3-0 for Vålerenstad i Hjelvik. Stig Hopstad skårer sitt andre for dagen. Og vi leder 3-0 mot et sunt lag som nå begynner å gå opp i limingen her, ser det ut til. Får leika seg gjennom forsvaret der, Stig Hopstad. Og det står 3-0 til Vålerenstad Hjelvik. Inn i feltet, og vi header ut. Ja. Ufarlig. Ja, Magnus Brureigstad. Fint til Stig Hopstad der. Stig Hopstad setter fart. Har du med deg flere folk her, Tom Sivertsen? Hva får du gjort da, Tom Sivertsen? Legger du fint inn? Åh, et hodestøt fra Magnus Garden! Og ballen ligger nett igjen, og det er 4-0 til Vålerenstad Hjelvik. Magnus Garden skårer igjen. Og det står 4-0. Vi ser det her. Et perfekt hodestøt, uttagbart for Sundkeeperen. Og det står 4-0 til Vålerenstad Hjelvik. Ja, det kommer Bognøy. Får ikke med seg ballen der, Magnus Oppheim. Ut igjen til Garden. Skyter, men det er nesten at ballen går i mål. Men keeper får så vidt fister til corner. Ja, inn. Og der ligger den i mål igjen. Og det er Magnus Garden med pannebrasken sin nok en gang. Og det står 5-0. Og det er 2 minutter igjen til pause. Ser corneren fra Stig Hopstad. Og der er det nok en gang Magnus Garden som er med et fint hodestøtt. Ja, de får ikke til mye her hjemmelaget. Og det er pause, sier dommeren. Og Vålerenstad Hjelvik går til pause med 5-0 ledelse. Etter 2 mål av Hopstad og 2 av Garden. Ja, nå kommer Sund da. Får vi en mulighet her? Nei, Henrik Nygaard fint ute, men det er avblåst. Langt inn fra Hopstad. Og det er nesten at Simen Kallekleiv er oppe på den. Stig Hopstad, 2-målskårer går av, og inn kommer Alberto Cugano. Estlenderen som vel da får sin debut. Det er nesten at han lurer den ballen i mål. Mats Solberg. Ja, finne Cugano fint der. Ja, fine ting som... bra skudd av Alberto Cugano! Det er nok tyngre enn det ser ut til det skuddet. Og... ja, vi ser det om igjen her. Fine finter av Cugano, og så legger han den til skudd. Og keeper har problemer med den, faktisk. Ja, får beskjed om å spille kort der, Lenning. Sigve Rørstad. Legger inn, og det er Simen Fjørtoft som skårer! Og det står 6-0 til Vålerenstad Hjelvik. Og det er 2 sunnmøringer som står bak denne. Et innlegg fra Sigve Rørstad på pannebrasken til Simen Fjørtoft, og et sunnmørsk samarbeid fører til 6-0 for Vålerenstad Hjelvik. Kommer frispark her. Det er nære på! Det er nære på! Kristoffer Bognøy på høyre bekken. For Kalle Fisko i dag.
Langball fram. Langball fram mot Oppheim. Og Oppheim! Ja! Oppheim finner nettmaskene igjen. For andre gang i dag. En perfekt lissepasning fra kaptein Bognøy fram til målsnik Oppheim. Og det står 7-0 til Valestrand Gjelvik. Og da var jeg av flagget på tribuna. Inn i feltet igjen der. Der er Bognøy! Bognøy like over! Den kunne du ha fortjent i nettet. Her er Kogano på venstrekanten igjen. Hva får du gjort da? Lenning! Alexander Lenning! Og i nettveggen! Det var nesten fra Lenning. Men ballen vil ikke inn i dag. Og der er Kogano igjen. Få lagt inn der, og Lenning nok en gang like over denne gangen. Det er Reikstad. Ut til Kogano igjen. Nå da, Kogano! Det er nesten igjen. Det er veldig nære at den når nettmaskene. Kipper forbi keeper, men en forsvarer får i siste øyeblikk beina unna. Nei, får ikke noe ut av den. Og da er det slutt på halvstadion. Valestrand-Gjelvik har vunnet 7-0 over Sund. Og det er jo velfortjent. Det var ikke den verste kampen å debutere i.